Nå drar vi 6 stykker ut for å frakte tømmeret. Og så man nødt til å ha noen her på gården. Sånn må det nesten bare bli. Alle kan ikke være med, for da får vi ikke ut ukesoppdrag i boks. Og det er jo naturlig at Tore som holder på med syingen blir her. Nå kjenner jo ikke jeg Marna og Linni så veldig godt enda. Men av det jeg har sett så er de positive jenter som tenker at dette her funker. Så jeg håper at de blir med og også hjelper Tore å holde motivasjonen oppe. Og så trenger vi til å tenne alle, eller holde varme i alle ovner og sette på poteter og gjøre alle sånne ting. Ja, you're the best. Det er ikke meningen, det bare er... Ja, hvis du vil at jeg skal det, så blir ja. Du. Ja, kan du det? Det er veldig fint, tusen takk. Det er ikke for å være kjipt, det er bare at det er greit at det er noen her også. Ja. Jeg var ikke den blideste eller den mest fornøyde når Ida bare... Er det greit at du blir her? Det er ikke meningen, altså. Det er ikke meningen. Jeg bare... Det går helt fint, det. Jeg har lyst til å slå deg med, men det går bra. Det går fint enn så lenge. De er veldig flinke til å sette Marna og meg på drittarbeidet, fordi vi er nykommerne. Det er ikke så veldig kult. Jeg skulle egentlig være med ut og ro og sånn. Og så kommer jo Ida bort bare... Det er ikke meningen, altså, men er det greit at du blir her? Vi trenger en til, jeg bare... Nei, dere trenger ikke meg. Jeg skal ut for fysisk sport. Men jeg har en nyhet, da. Vi skal også vaske poteter i dag. Vi skal vaske poteter nå, ja? Ja. Så fint, da. Så vi har noe å gjøre. Sy og vaske poteter. Og koke poteter. Det blir så sint. Det er veldig mange som har... slått seg sammen at vennskapsbåndet er knyttet. Men jeg merker at jeg føler meg liksom overflødig på en rar måte. Jeg er til bry mer enn jeg er til nytte og irritasjon for mange. Og... Det er veldig rart å komme som et voksen menneske og føle seg tilsidesatt på den måten. Det er kjempemerkelig. Det er sånn... Men jeg tåler det, jeg greier det. Det går fint det også. Men det er veldig underlig og veldig merkelig.